Ja, velkommen til Mathias og Hans sin kyllingskole. Vi skal vise hvordan dere kan få et perfekt stekt kyllingbryst. Sprøtt og fint gyllen skinn. Ikke tørt og overstekt, men saftig og godt. Så det vi begynner med nå, det at vi skal ha litt olje i panna. Så skal vi ha på litt salt og pepper. Har du noen tips og råd hvis du har kylling uten skinn? Altså, du kan jo fortsatt steke det på samme måte, ja. Men jeg synes jo at resultatet blir bedre med skinn, for da får du den der crispy hinna. Hvis dere har lyst til å se hvordan Hans parterer kylling, sånn at du kan ta en hel kylling, ta brysta, låra og skroget, så se filmen som er link her. Dere hører det er god varme. Vi bare begynner å boble litt rundt fettet. Så nå har du fått en bra temperatur på starten, så skruer vi ned litt. Kan dere se her nå? Begynner det å bli litt farve her. Men det skal få lov å kose seg litt til. Så kan den bare ligge der, så kan man gjøre andre oppgaver samtidig. Det er ikke noe stress. Men nå tror jeg det begynner å bli bra her. Det tror jeg også. Jeg bare hiver disse her oppi. Så her kan man ha i litt løk, hvitløk, forskjellige urter. Nå begynner det å bli bra. Gi det litt til, bare så det blir litt mer crispy. Så vi kan ha litt smør oppi nå. Jo. Og da er jo motto, the more butter, the better. Nei, det er ikke det. Men nå skal vi ha i litt smør, som vi skal øse over. Så blir det veldig, veldig god smak. Sånn. Da skrur vi på full guffe. Kan ikke du vise hvordan du øser kyllingen, da? Jo. Nå skyver han kyllingene litt sånn til siden, sånn at han får tak i smøret. Og så heller jeg panna ned. Bare lett å få liksom... Nå trekker smaken av løken og rosmarinen inn i hele kyllingen. Se deilig ut. Og så er det sånn at jo lenger det smøret her også, blir liggende i panna og putter og koser, jo mer sånn nøttesmak får man ut av. Så det blir, for hvert minutt som går, så blir det bare bedre og bedre. Hans, du tenkte du skulle ta det inn i ovnen, gjorde du ikke det? Jo, jeg er veldig fan av å lage mat som gjør seg selv. Så nå føler jeg at nå har jeg fått tilsatt mer enn nok god smak i kyllingen. Bare tar av disse her i en panne eller ildfast form. Så da er det bare å sette kyllingen i ovnen, ca. 10 minutter, 150 grader. Da er kyllingen ferdig, så tar vi den ut av ovnen. Og vi har kjent på om den måtte steke 2 minutter til, så det ble faktisk 12 minutter på 150 grader før den var ferdig. Nå er det veldig viktig at den får stå i hvert fall 5 minutter før du snitter inn. Sånn at kjøttsaftet trekker ut i kantene og blir i kyllingen. Og da blir det kjempesaftig. Det er helt perfekt. Det som også er viktig å huske på er at når man tar den ut av ovnen, så er det fortsatt temperatur i kyllingen som er med å steke den ferdig. Så selv om man tror at ikke den er helt ferdig, så trekker den seg ferdig. Og ser du her, den er ikke rå. Den er skikkelig juicy. Prøv det neste gang. Stek det litt roligere. Server med en steinsopprisotto eller noen gode ovnsbakte poteter. Ikke stek det for mye.